Hva var grunnen til at Miljøvernforbundet engasjerte seg i Oslofjorden? Nei, det første var jo det at vi trodde jo at etter Håkon Svern, at liksom nå hadde Håkon Svern lagt standarden for dette. Og jeg var pustet lettet ut, for jeg visste at det var 70 steder i landet som hadde tilsvarende forurensing. Så når søknaden kom fra Oslo Havnevesen, så heiv vi han rett og slett i bosset. Og jeg sa bare til resten av folk, bare slapp av det, det går aldri igjennom. Men de fikk tillatelse. Så engasjerte jo Naturvernforbundet seg for dette her, og omvendte Venstre og SV. Og det er jo det største sviket i denne saken her, for de gikk rundt og kalte det for et miljøprosjekt. Jeg mener jo at dette er Norges største skandaleprosjekt, fordi at det ble kalt for et miljøprosjekt, samtidig så det er den største giftspredningen vi har hatt i Norge, kan du si. Sant? Og saken var så sjokkerende for meg at det var den første saken i min miljøhistorie på 27 år som upfront miljøkriger, at jeg lot meg faktisk arrestere. Fordi at jeg syntes denne saken var verd å gå i fengsel for. Ja, for Miljøvernforbundet har ikke noen tradisjoner for å bli arrestert. Det er som regel miljøskurkene som blir buret inn etter at Miljøvernforbundet har aksjonert. Du kan jo si sånn at vi har jo, staten har jo en inntekt på 1-6 millioner i året fra etterforskning av saker som vi har politianmeldt og gjort etterforskning og overlevert det via en anmeldelse til politiet. Og du kan si at dette er første saken hvor jeg har suttet på den siden der, kan du si. Sant? Og vi satt i tre rettssaker og vant egentlig alle sakene på fag og moral og hele pakken, mens vi tapte fordi SFT sa at dette ikke var noe problem, kan du si. Sant? Men hva føler du nå da, når alle disse Oslo Havn, Secora og NGI faktisk sitter på tiltalebenken? Jeg synes jo at det er en stor seier for miljøsaken. Jeg synes også at det er ganske skammelig at det mangler en aktør til her, akkurat samme som gjør i Vestdang-saken, som også nå er inne på tiltalebenken, og det er jo rett og slett SFT. Fordi at myndighetene sin rolle i denne saken er ganske skandaløs. Og jeg mener at både de og sjefen for havnevesenet burde rett og slett sitte på tiltalebenken. I stedet for så er det småskurkene som blir plukket. Og det er jo ganske vanlig dessverre. De store mafiabossene slipper jo vanligvis unna. Har du tenkt tanken at de kanskje har en plan med det, og at de først vil ta småskurkene for å få steita et eller annet, og så at de eventuelt i en runde nummer to kan sette andre under tiltale? Jeg vet ikke. Jeg tror ikke staten er så fantasifull, men jeg er jo veldig fornøyd med at det i det hele tatt blir reist en tiltale, fordi at vi har jo tross alt fått en tiltale mot Oslo kommune. Og det er uhyre sjelden i norsk rettshistorie at staten tiltaler staten. Og det opplever vi her, og det er en stor seier for både meg og alle de flotte menneskene som jobber med dette.